står jeg inne i Swix-teltet og håper på å få et intervju med en av ansatte. Kan du si litt om satsingen Swix gjør under Birkebeinerrennet? Satsingen Swix, ja. Ja, den er stor den. Vi står jo, har jo hele dette teltet her, sammen med Sporthelmen. Og så har vi i morgen oppe på skistaden fra klokka 6. Da står vi vel 20-30 stykker og smør skier. Gratis til og med. Oi. Ja, ikke dårlig, skjønner du? Nei. Hvor viktig er Birken for dere i Swix? Vi gjør en fin måte å markedsføre oss på. Hvilken oppgave har du under Birkebeinerrennet? Som du ser så står jeg ved et smørebol, og det har jeg gjort nå i 10-12 år, så det er min oppgave. Har du noen gode smøretips eller gode råd til de som skal gå i morgen? Det er litt for tidlig enda. Glideren vet vi skal bruke i begge ender på skiene, men under midten da må vi vente litt til ut på dagen så vi får de rette værprognosene. Tusen takk og lykke til videre med smøringen. Vær så god!